Ståle Stensås, 1-5 på Lerkendal kunstgress. Hva skjedde? Ja, hva skjedde? Nå har vi tapt 5-1 mot et bra Byåsen-lag. Alt for mange lettkjøpte mål, vil jeg si. Men vi møtte et mye bedre lag i dag, og vi henger ikke med til tider. Så vi taper for kjent. Litt skuffende det er selvfølgelig at vi slipper til så lett med så lette mål. Men vi må bare løfte oss for det her, og det er læring i det. Og vi klarer på en måte å heve oss litt utover andre omgangen og komme litt inn i det igjen. Og gjøre en sånn brukbar siste 20-25 minutter. Men det er litt med om at de bytter mye, og vi bytter litt, og kampen er på en måte dør ut litt. Så det er litt av grunnen. Hva er det du må gjøre nå da for å få gutta opp igjen til neste kamp? Nei, det er bare en restitusjon i morgen og en samtaler med kampen og hver enkelt. Prate litt om kampen, hva som var bra og hva som ikke var bra. Og så får vi bare nullstill igjen. Vi driver utvikling og vi tenker neste trening og har kampene som er selvfølgelig som en fin arena. Men vi tenker utvikling og vi skal utvikle spillere, og da kommer det kamper tett som hagel. Så det er ikke vits å greve seg ned for det her. Vi har plukket en del poeng til nå, og vi kommer til å gjøre det fremover. Byåsen er jo en klubb som vi er tett på, og de har oppbruksambisjoner. Hva tenker du om de etter å ha møtt de i dag? Ja, det er vanskelig å si hva nivået Byåsen har inn, men på sitt beste så er vi helt klart en oppbrukskandidat, tror jeg. Kristiansund blir nok en tøff nøtt, tror jeg. Ser sånn ut at de er solide, så blir det opp til Byåsen og så klar å være solide gjennom en hel sesong som de har hatt trøbbel med før. Håper inderlig at de klarer det i år, og at de kan kjempe om et opprykk. Det hadde vært veldig moro.